skikkelig verktøy er halve jobben. Men det hjelper jo lite hvis du ikke har peiling på den andre halvparten. For hvordan deler man denne løken i passe små og jevnstore biter? Eller denne mangoen? Eller denne? Ok, Emil. Hvordan kutte en løk? Det skal jeg vise deg nå. Ja. Det første du gjør, ta enden, del den i to. Det er her selve kniveferdighetene kommer. Plasserer hånda på løken med fingertuppene innover. Sånn. Mm. Lene kniven på knoken her. Det er på en måte beskyttelse for fingertuppene. Jeg velger å ikke skjære helt inn på løken. Ok, hvorfor det? Det er fordi at jeg skal få den til å holde sammen. Så neste greie er å kutte inn her. Pass på å ikke kutte helt gjennom enda. Til slutt så er det bare å kutte seg nedover. Og det du sitter igjen med nå er jo veldig fin brunoise av rødløk. Jeg merker jeg blir rørt til tårer. Det som er med mango er at det er en stor stein inne, som liksom går sånn. Mm. For å finne ut at du skal treffe riktig side, så bare tar du den egentlig opp. Mm. Og den siden jeg legger på, da ligger steinen sånn. Så da tar du den opp, på langs sånn, legger fingeren min der, ja. Midt på. Mm. Så kutter jeg bare på siden av fingeren min, og da treffer jeg akkurat. Det som også er veldig fint med denne kniven her, er jo at når man skjærer i mangoen, så setter ikke kniven seg fast på grunn av de vakuumlommene her. Så bare kutte ikke helt igjennom til små terninger. Så brette opp. Jeg tenkte også bare vise en mini-brødkniv, eller en tomatkniv. Den er veldig fin til å kutte tomat med. Den funker også kjempebra til avokado. Mm. Mm. Tusen takk, Emil. Det har vært kjempebra. Veldig, veldig bra. Vi snakkes.